Dette er fjellpulken Classic Barnepulk. Den kom i 1963 og har blitt videreutviklet siden da. Det er verdens mest solgte pulk. Den har et bredt fint skrog. Det gjør at den er retningsstabil. Den vil få et lavt tyngdepunkt. Den velter ikke lett og vil flyte godt i snøen. Den har en vindskjerm med UV-filter. Det gjør at barnet er godt beskyttet mot vær og vind. Vindskjermen lager også en kupé rundt barnet, så hvis man er uheldig og får en velt, så vil den beskytte barnet godt. Det er gode glidelåser som gir tilgang til fotenden. Så har vi her en glidelås. Stor god åpning til et oppbevaringsrom. I lokket har vi også en lomme. Fjellpulken Classic er en testvinner hos flere store uavhengige testere, og den gjør det til et godt og sikkert valg for småbarnsforeldre.